Vi står nå foran Nasjonalbiblioteket sitt nitratfilmmagasin. Her oppbevarer vi det mest brannfarlige og eksplosjonsfarlige materialet vi har, nitratfilmen vår. Her er nitratmagasinet, og her har vi da nitratcelle, og det er da konstruert sånn at hvis det skulle ta fyr, så brenner kun én celle. Og en eventuell brann vil da gjøre at varmen går opp og over tak. Her er en hatt da som da blåses ut. Nasjonalbiblioteket har gjennom mange år samlet inn nitratfilmmateriale og fortsatt samler inn nitratmateriale. Det kan være materiale som har vært oppbevart på låver og kjellere fra kinoer og private samlinger. Her har vi da oppbevart en god del materiale som fortsatt ikke er registrert. Nå er denne merket da med flørt i Finnmark, så den er jo da tydelig identifisert. Så her kan det ligge skatter som er uoppdaget. Det er jo veldig gøy å kunne oppdage sånne ting da.